Se hvordan du velger riktig farge her. Ved å endre farge på veggene kan du skape ulike stemninger I et rom. Det viktigste for oss å kreere farger som folk trives med. For å være sikker på at vi treffer riktig, så gjør vi en masse research. Vi reiser på messer. Vi leser trendrapporter fra de forskjellige byråene. Vi går omkring og titter, og vi ser litt på hva som skjer I de forskjellige interiørbutikkene. Og sist, men ikke minst, vi snakker masse med arkitekter. Om hva de tror viktig å tenke på I tiden som kommer. Fordi farger handler også om hva som nytt, og hva som trend. Så målet på laboratoriet at sluttresultatet på veggen hjemme skal se flott ut, og det skal se flott ut over tid. Vi velger høykvalitetspigmenter for å lage brekkfarver. Brekkfarver selve fargen som vi tilsetter til en base, som da malinga. Og når det gjelder brekkfarvene, så det noe vi utvikler selv. Det viktig for oss, for da har vi kontroll på kvaliteten, farvenøyaktighet og øvrige egenskaper. Den krevende jobben at det full kompatibilitet mellom de brekkfarvene og den basen. Og utvikling av disse to komponentene det kan ta fra noen måneder og opp til flere år. Maling en vitenskap. Mange synes det vanskelig å velge den riktige veggfargen. Og det jo heller ikke så enkelt å velge ut fra fargeprøvene. Det man imidlertid kan være veldig trygg på at både vårt laboratorie og fargestudio har ett hovedfokus. Din vegg I ditt hjem. Det det vi jobber med I hvert eneste fargekart. De trygge og vakre veggfargene. En høykvalitetsmaling, det en maling der den fargen du får på veggen identisk med den fargen du har valgt ut. Og den skal være den samme I forskjellige lyskilder. En annen kvalitetsparameter jo det at den skal være god å påføre, og du skal få god dekk. Produktet må være robust. Det må kunne tåle noe av den slitasjen det blir utsatt for, uten at du får et merke på veggen. Så det endelige sluttresultatet en kombinasjon av fargen og et høykvalitetsprodukt. Mange velger hvite vegger, men det å fargesette et rom kan skape så spennende og helt nye atmosfærer. Farger har en utrolig påvirkningskraft, så det bare å tørre å våge. Dette kan vi. Dette jobber vi nemlig med hver eneste dag. En virkelig vakker vegg resultatet av dedikasjon både innen vitenskap og trend. Og så klart vår kjærlighet for kunsten å lage farger.